på skolen så satt du med skolebenken og leste bøker og skrev tekster og greier. Og så når du kom hit så var det bare i praksis. Alt skjedde fysisk, med, du måtte bruke hendene til alt sammen. Jeg liker ikke skole da. Jeg har vært glad og gledet meg til å komme ut i arbeid. Jeg har lyst til å droppe ut på ungdomsskolen og begynne å jobbe i stedet. Å se på samme lag og skal jobbe samme veien fremover og utvikle, så det er å spille ball. Jeg har ikke kjørt så veldig mye, men det lille jeg har kjørt er noe til det artigste jeg har vært med i hele livet mitt. Du har en veldig stor redskap du skal håndtere. Når du liksom håndterer det, da, så føler du ganske mye mestring da, når du har kommet opp i stolen da, og klart opp, ut på veien og greier. Ja, jeg kom hit i oktober i fjor og var utplassert her i to uker. Og så fikk jeg spørsmål da, etter den utplasseringsperioden om jeg ville jobbe her på terminalen. Det takket jeg da ja til. Og siden da så har jeg egentlig blitt kalt lærlingen. Jeg har ikke hatt offisiell lærlingkontrakt. Men det har bare blitt sånn. Så nå i dag så fikk jeg godkjent av lærlingkontraktet. Det som oss voksne er, og alle oss andre som har hatt 20, 30, 40 års arbeidslivserfaring, det er å ikke føle at det er en dump i veien en gang, så kan det være et Mount Everest for en ungdom. Og da, av og til så må jeg ha litt hjelp for å komme over den lille kneika, men underbakken etterpå er så mye artigere enn først kom til over da. Jeg er veldig, veldig fornøyd med valget som lærling, i alle fall på VI, for det har man tatt meg imot supergodt. Lærlingene er kjempeviktige til oss som bedrifter, for det er lærlingene som er fremtiden til VI. Det er de lærlingene som skal være VI om 30-40 år. De gir oss mye ressurser, ideer, ny tankesett, en unik mulighet for at oss som virksomhet skal være en lærende bedrift. Hvis ikke vi får lærlingene, så er ikke vi noe fremtid heller. Skal vi inn på fremtiden, så må vi helt avhengig av å satse på lærlingene og ungdommene innen nærområdet av samfunnet. De hører på hva vi vil, og så, som oftest så går det våres vei. Det er ganske bra, det er sånn det skal være. Når du kommer ut i arbeidslivet, så har jo alle en forventning til det. Du må liksom møte opp hver dag, og du må komme riktig på et riktig tidspunkt, og helst ta på arbeidsklær, da, sånn at du profilerer firmaet. Og så må du prøve å gjøre det beste ut av dagen din, og gjøre det du får beskjed om, som oftest. De arbeidsoppgavene jeg har, det er altså jeg laster og låser biler. Jeg er som oftest på, her på ettermiddagen, så jeg har jo kontroll på Oslo-bilen som går nedover. Vi har en modul som går nedover hver dag. For å ta vare på ungdommene og lærlingene i oppstarten, er tett oppfølging, fortelle litt hva bedriften er, vise deg rundt i organisasjonen og avdelingene våre, bli kjent. Det som jeg bruker å si er at bedriften er egentlig den ansattes andre hjem. Det er der de skal føle seg trygg, de skal vite hva rammer de har, hva de blir forventet å ta dem fremover i sitt læreløp. Ungdommene er nå et langt ark. De er veldig flinke på skole, men når de kommer til næringslivet, så er det ingenting, noen erfaringer med det å være ansatt i en bedrift. Det er ikke bare fag man skal lære dem, men man skal også lære også det å bli en god arbeidstaker og en lykkelig skattebetaler. Det er mange, mange utfordringer og slekt da. Så kjører vi også kraft for. Noe som jeg synes kanskje hakker kulere enn styrkods. For da fôrer du jo kyr og det som er, og det er ganske viktig for Norge da. Så det, og da kjører vi jo over hele Møre og Romsdal. Laster på kornsilen på Vestnes, og så kjører jeg ut. Altså når jeg begynte her, når jeg fikk tilbud om arbeid i oktober i fjor, så takket jeg ja, og siden det så har jeg trivdes veldig, veldig godt. De har tatt meg imot med åpne armer. Lært meg veldig, veldig mye kule greier. Og nå i siste tida så har jeg sluppet litt fri. Så nå gjør jeg det jeg skal gjøre uten å få beskjed om det. Og jeg ser absolutt for meg en fremtid innenfor VI. Og det tror jeg kommer til å trives ganske lenge her. Det er jeg veldig sikker på. VI har mange års erfaring med å ha lærlinger. Og så har vi tatt imot lærlinger siden lærlingordningen begynte. I starten av 90-tallet og frem til nå har vi sikkert hatt mange hundre.
Vi er jo i dag, så er vi også et nasjonalt basert selskap, og per i dags data så er vi også oppimot 20 lærlinger i hele Norge. Her i Molde så er vi også 3. Jeg ser mest frem til å få fagbrevet, bli fagarbeider, og begynne å kjøre lott. Jeg ser frem til å forhåpentligvis få egen bil på sikt, så du kan styre litt selv og ja, ikke eie bil selv, men ha et eget innenfor firma, da. Et eget utstyr. Jeg har alltid vært oppvokst i en familie, så jeg drev med transport. Da. Så jeg jobbet med det etter skoletiden og i ferie og sånn hele tiden. Da. Og jeg var med pappa, men ikke kjørte lastbil før jeg var liten. Så jeg har egentlig vært låst på det siden jeg var liten, da, at det er lastbil jeg vil begynne å jobbe med og kjøre stort. Da. Nei, her på Øyøy da, så har jeg litt forskjellige arbeidsoppgaver. Så jeg kjører alt mulig rart noe av gods. Og det er ganske nyttig, for da vet du, greier å få brukt hodet litt og lære litt om hvordan du skal lastsikre forskjellige ting og bruke forskjellige lastsikringsmetoder. De har fått ganske bra forhold til både mine kollegaer og sjefene mine. Du kan tulle og spøke, men det er også seriøst. Så det er sånn, når du går opp på kontoret, så er det ganske ordentlig. Bare dra vitser og flir artig. Da. Altså, jeg er nødt til å være ute og markedsføre og vise hva interessant faget vårt er. Hvor allsidig faget vårt og yrke er. Ingen dager er lik. Markedet blir tøffere og tøffere fremover, og det er flere av de næringer som hyler etter å få fram ny arbeidskraft, og der er blant oss. Er det. Så vi er nødt til å være synlig, og så er vi nødt til å være på arenaen der ungdommene er, og fortelle om oss, og hvor muligheter som vi er å gi ungdommene fremover. Du må være en ja-person. Ja, og du må være arbeidsvillig. Det er ikke akkurat noe 8-4 jobb dette her. Det er, du starter på jobb om morgenen, og du går hjem når alt er ferdig og klart. Og greier, da. Så du må være villig til å jobbe, være villig til å stå på, og takke ja da, til det som du blir tilbudt av arbeidet. Når jeg er ferdig som lærling, så forventer jeg å ha fagbrevet. Og, ja, du kan ta fagbrev som blir innenfor logistikk og greier, men da trenger du bare ett år lærlingtid når du har gått transport først. Det er kjekt da, å få lønn for alt strevet du legger inn. Da. Når jeg gikk skole og greier, så la vi inn mye arbeid da også, men da satte vi liksom igjen med veldig lite. Da. Vel han utdanninger som yrkesjåfør, så er det ingen grunn til å bli arbeidsledig etterpå. Her han er førerkort og har gjort en god jobb, så har han arbeid resten av livet sitt. For godset skal fram, matvarene skal fram, personene skal fram til både til busskolen og alt. Så det, yrkesjåføren kommer alltid til å bli i samfunnet.